3-8 globale ekstremalpunkt. Ekstremal PKT. Side 174 i kompendiet. Nå skal vi atter en gang se på den samme funksjonen som er en tredjegradsfunksjon, men med en ny dimensjon. Og hvilken ny ting er det som er med her, som ikke var med på forrige eksempel? Intervall, ja. En begrensa definisjonsmengde. Definisjonsmengden er begrensa i det tilfellet her, som gjør at her skal vi ikke tegne eller betrakte funksjonen for alle mulige verdier av x, men vi skal begrense oss til alle x-er som ligger mellom minus 2 og pluss 3. Det betyr at når vi nå skal plotte den funksjonen her, så ser den sånn ut. Altså, vi har kuttet av her, altså den gikk ikke langt ned i kjelleren sånn som før, og den gikk ikke langt opp til himmel sånn som før heller. Men det vi gjør, vi kutter av for x lik 3, som er der, og så kutter vi av for x lik minus 2, som er der. Og legg merke til en ting, at vi har ikke lov å ha verdi av x som ligger utenfor der, så vi er nødt til å begrense oss innenfor det intervallet. Dette er den eneste forskjellen på det vi så på i forrige time og det vi gjør nå. Så nå har vi atter en gang tegnet opp samme figur med f dobbeltderivert av x, som er 6x minus en halv. Og det jeg har lyst til at vi skal ta og gjøre nå sammen, det er faktisk å skrive på, skal jeg ta og tegne, bare i prinsipptegne, ja, det var ikke så bra, jeg skal bare i prinsipptegne den figuren her, som går i prinsipp noe sånt, og her er f av x, og så vil jeg at dere skal tegne på sammen med meg følgende ting. Det punktet her, hva kan vi si om den første deriverte til x i det punktet der? Det er 0, ja. Så her er f derivert av x lik 0 i dette punktet. I dette punktet her da, hva kan du si om den første deriverte til x der? Den er også 0, ja. Slik at her er også den første deriverte av x lik 0. Og i det punktet der da, hva kan vi si om det punktet der? Hva kan vi si om den andre deriverte i det punktet der? Det er også lik 0. Altså den andre deriverte er lik 0 der. Så det kan være godt å visualisere at her er den første deriverte lik 0. Altså det er vanlig flathet, altså vanlig stigningstall. Og her er også den første deriverte lik 0. Det ser vi, det er jo flatt her, stigningstall lik 0. Mens her er stigningstallet til stigningstallet lik 0. Og så her vender vi fra å gå nedadgående til å begynne å gå opp igjen. Altså, det sier noe om når den første deriverte vender. Så det her er vendepunkt. Og det her er ekstremalpunkt.
ekstra pkt. Og det her er altså ekstra pkt. Og hva slags type ekstra malpot er dette her? Lokalt minimum, ja. Og det her er lokalt maks. For hvorfor kaller vi det her lokalt da? Altså den verdien der som er cirka 8. Det er cirka 8 her, tror jeg. Stemmer ikke det? Er det den absolutt største verdien som grafen kan inneholde? Ja eller nei? Hvor er det hen? Det der, som er cirka 12, er det ikke det? Og noenlunde. Det er det absolutt største verdien som den funksjonen kan inneholde. Og det er 12. Så det her er globalt. Og det her er, det der da blir lokalt. Kanongodt spørsmål, og det er så godt spørsmål at det er virkelig verdt å gjenta, så alle hører det. Så må gjøre da en liten korreksjon, og det trenger ikke dere å gjøre, for da roter akkurat det mye i boka og sånne ting. Jeg skal bare foreløpig gjøre en liten endring på figuren for å svare på veldig gode spørsmål. Så jeg skal til å si don't do this at home. Der kunne vi ha stoppet, hvis vi har stoppet for eksempel på 1 eller 2, eller hva verden det blir. Og da har jeg spørsmålet mitt. Hvor er det globale maksimumet hen i dette tilfellet? Hvor er det globale maksimum i dette tilfellet? Hva er den absolutt største verdien som funksjonen kan ha i dette tilfellet? Det er der. Og da blir det et globalt maksimum. Så det er helt rett det du sier. Ja, det blir endring, og da blir det her et globalt maksimum, for da er det her største, absolutt største verdien. Da må du til andre definisjonsmengder, ja. For da kunne du ikke gått til 3 lenger, da hadde du gått til for eksempel 2 eller 1. 1,5, la oss si. Noe sånt. Det der da, blir det noen endring på dette? Det her? Det her nå? Ja, det er et godt spørsmål. Det blir et lokalt det. For det her er bare den største verdien i neighborhooden her nå, i sitt nabolag. Men det er ikke det absolutt største verdien, for den største verdien er det her. Altså hvis du globalt betyr at vi tar romskipet ut i verden, og ser på hele grafen. Og da er det kun det absolutt største, det globalt største punktet, det er der. Det globalt største punktet er ikke der. Det er et maksimum, det punktet der, men bare i nabolaget sitt. Det er kun kongen på haugen i nabolaget. Men det er fortsatt ikke verdensmester, om du går og ser globalt på det her, og tar romskip ut i verden og ser på hele grafen. Veldig gode spørsmål, men jeg har veldig lyst til å ta det tilbake igjen, slik at vi ikke er blandet for mye, slik at min figur på tavla er den samme som faktisk står i kompendiet. Og da blir det her globalt. Så skal vi ta og bare vise en liten ting her nå, at hvis vi tegner opp da et fortegnskjema, så har vi her f derivert av x, og den var vi enige var 6 ganger x minus 1,5, og den var negativ der og positiv der, slik at hvis vi skal tegne en sånn prinsippskisse. Nei, det var den andre deriverte, så var det her. Den andre deriverte var dette. Så en prinsippskisse for andre deriverte er da at den er litt nedadgående her, for det er negativt. Og her er positivt, og det er litt oppadgående.
Så det her prinsippstrukturen, det ikke et offisielt navn, men vi kan ha det som huskeregel. Prinsippstruktur. Det her ikke et matematisk navn, da, men det bare vi har for vår egen huskeregel sin skyld. Så er den andre deriverte her er nedadgående til venstre for en halv, og oppadgående til høyre for en halv. Og da blir akkurat punktet her kalles et vendepunkt. For når x er lik en halv, hva kan vi da si om den dobbeltderiverte? Når x er lik en halv, hva kan vi da si om den dobbeltderiverte? Den er null, ja. Og når den dobbeltderiverte er lik null, så er det her et vendepunkt. Men det betyr ikke at den deriverte er null for det, for den er jo nedover her. Så den derivert, første deriverte er ikke null. Den er nedadgående, den. Men den andre deriverte, den går fra å være nedadgående til oppadgående og vende akkurat der. Dette er litt komplisert, så trenger litt tid å synke. Men hvis vi nå kan vi oppsummere og forstå vi litt av den diskusjonen vi har hatt tidligere, som kalles ekstremalverdisetninger, så dere ikke trenger å slå opp på etter hvert, for jeg skal først ta det opp bare på prosjektøren, bare for å illustrere det her. Dersom, og det her kalles ekstremalverdisetninger, om vi bare googler ekstremalverdisetninger, så får dere mange treff. Dersom en kontinuerlig funksjon er definert på et lukket og begrenset område, A til B, det er sånn som her. Og her er vår A til B. Det er opp minus 2 til 3. Det er vårt begrenset definisjonsområde. Da vil F oppnå både globalt maks og globalt min. Ja, det stemmer. For her har vi et globalt maks. Og der har vi et globalt min. Der er faktisk en ganske viktig og djup setning, men vi kanskje tror da at det ikke er vits å ha en sånn setning, men den er ganske viktig. La meg gjenta det. Når vi har en funksjon, en kontinuerlig sådan, som har et begrenset definisjonsmengde, for eksempel at x må være mellom minus 2 og 3, sånn som her, da vet vi med sikkerhet at det eksisterer et globalt maks og et globalt min, et eller annet sted på den figuren. Du vet ikke hvordan vi har det. Det er ikke alltid at han er med der. For hvis vi hadde hatt henne sin figur, så hadde det vært noe annet. Hvis figuren hadde vært sånn, da er det noe med greia. Og som dette her. Hvor er globalt maks hen og globalt min? Er det i endepunktet? Globale? Nei. Der er den globale, den absolutt største. Så det er ikke alltid det er i endepunktet. Men det setningen sier, det er at dersom vi har en begrenset funksjon, så vet vi at et eller annet sted mellom her, eller på endepunktet, så finnes det. Men ja, nå skal jeg gjøre litt annerledes. Da vil vi se at vi har hatt en sånn figur, så kaller den her for x, og den her for f av x. Den her figuren, og den pila her, den betyr ikke at den går til himmels, den betyr at akkurat der stopper den, og sier at det her er 8, og det her er 1. Når vi har en sånn type pil, så betyr det at her er definisjonsmengden til den funksjonen. Den er 1,8 med den type piler. Så da skal dere få gjette hva den notasjonen betyr. Akkurat 1 og akkurat 8. Er det en del av definisjonsmengden her? Ja eller nei?
akkurat minus 2 og akkurat minus 3? Er det en del av distribusjonsmengden her og en lovlig verdi? Ja eller nei? Her, i dette tilfellet, i dette tilfellet her, er det ingen globale ekstremalverdier, kun lokale. For her, la oss si at 7,99 da. Da er vi jo veldig nære her nå. Det er jo større enn det punktet der, kan du si. Men vi kan alltid finne et punkt som er enda nærmere 7,99999999, som er enda litt, pittelitt høyere opp. Derfor så, uansett hvor nærme 8 du gir meg, om du gir meg tall som er 7,99999, så kan jeg alltid finne et annet tall som er pittelitt enda nærmere 8 enn det tallet du ga meg. Så jeg kan komme enda pittelitt høyere opp. Så det betyr at det her er ikke noe globalt maksimum lenger, for jeg kan alltid finne et som er litt høyere. Og det er situasjonen når vi akkurat ikke har med endepunktene. Akkurat ikke har med endepunktene. Men når vi har med endepunktene, da er situasjonen annerledes. Oppgave 3 i kompendiet. Funksjonen pam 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 med definisjonsmengd 0 til 3, der 0 og 3 ikke er en det ikke er med. Finnes det noen globale ekstremalpunkter? Nei. Det gjør det ikke. Og det betyr en teknisk sett som vi ikke skal brodere ut i øving 4, det betyr da at uansett hvor nærme 8 du gir med et tall, så skal jeg alltid greie å finne et tall som er enda nærmere og enda høyere opp. Slik at det enkle, det er nesten et ja-nei-svar på oppgave 4 Edvard, er nesten bare et ja-nei-svar. Du ser, hvis vi ser på løsningsforslaget, da, hvordan I gjorde det på Nærno, og se hvor kort de skrev det. 4, hva det, hva det var, 3, Edvard, hva det? 3 E, ja. Så ser vi helt, bare en setning, altså. Så det ingen regning her. Dersom randpunktene ikke med I definisjonsmengden, så det ingen global ekstremal. Ingen regning her nå. Du bare argumenterer I den oppgaven. En setning. Så vil jeg ha en liten ting, og dere skal trenger ikke å slå opp I kompendiet på den siden her, men dere til andre derivasjonstesten. Og den skal vi illustrere her nå. La oss se på en ting. Det her er et ekstremalpunkt. Og det her I dette tilfellet, så dette et lokalt maks. Dere enige? Hvem enige at dette et lokalt maks? Opp med han. Hva kan vi si om den andre deriverte I det området her? Hvor det lokale makset inntreffer. En andre deriverte positivt eller negativt? Negativt. Når den andre deriverte negativt, da har vi et lokalt maks. Neste. Hva slags type punkt dette der?
lokalt minimum. Hva kan vi si om den andre deriverte da, i dette tilfellet? Det er positivt, ja. Når den andre deriverte er positivt, da er det lokalt min. Dette som står der, er en generell setning som gjelder alltid. Dette er et spesialtilfelle som illustrerer det generelle faktum som denne setningen illustrerer. Så bare ved å tenke på en sånn figur, på en måte når dette er et lokalt maksimum, når vi er den andre deriverte, eller dobbeltderiverte, er litt nedadgående, mens når den andre deriverte er oppadgående, så er lokalt min. Når den andre deriv er positiv, så kalles det her konveks. Opp med han, alle som har hørt om begrepet konveks før. Mange. I hvilken sammenheng har dere hørt det? Logistikk eller økonomi eller begge deler? Konveks. Logistikk. Hvor mange har hørt om det i økonomi da? Konveks. Ok, dere har ikke hørt så mye om konveksitet i økonomi. Men dere får det sikkert etter hvert. Stil litt på det her. Prøv å lage dere en huskeregel. Vi har en huskeregel på at vi ikke skal blande konveks og konkav. Hva slags huskeregel har dere lyst til å bruke? Vi har en huskeregel, og jeg skal fortelle det ganske snart. Men hva slags huskeregel vil dere lage for å ikke blande konveks og konkav? Konveks, ja. Da har jeg vel brukt det her, da vekst den andre deriverte, da er vi på vei oppover. Så konkav og konveks, det har noe med en andre deriverte å gjøre. Og når den andre deriverte er positiv, da er den oppadgående, og da vekst den andre deriverte. Så det er min lille huskeregel for å ikke blande seg to begreper. Så dere kan gjerne skrive ned konveks og konkav på den måten der, sånn som dette, kan dere gjerne skrive ned på noen figurer i kompendiet der det ikke står eksplisitt. Men det er i hvert fall min huskeregel, så kan dere gjerne bruke den om dere vil. Så hvis vi slår opp på side 175, så kan dere gjerne, der står det ikke, så her kan dere gjerne skrive konveks her. Så her er det konveks, når den er positiv. Og konkav på andre. Så kan du gjerne skrive ned eksplisitt på side 175, for der har vi god plass. Elasticiteta, side 180 i kompendiet.
Nå begynner vi å bli ferdig med del 1, og neste uke så begynner vi på del 2 i kompendiet. Så det ser sånn ut, akkurat sånn som del 1 for så vidt, men annet tema. Men før det så skal vi se på elastisiteten. Ja, da må jeg nok viske ut overskriften her, tror jeg. Hvor mange av dere har hørt om elastisiteten i andre sammenhenger? Opp meg i hand. Hva slags sammenhenger har dere hørt om elastisiteten? Økonomi? Bedriftsøkonomi? Har dere regnet på elastisiteten, eller har dere bare diskutert det, eller har dere gjort litt matematisk rundt det, eller kun diskusjoner? Matematisk? Men ikke bedriftsøkonomi, hvordan fag da? En gang til. På videregående? Ja vel. Er det noen som har hørt om det her på høyskolen? Elastisitet da? Hvordan fag da? Mikro, ok. Bra, men da tar vi og sier litt om det. 3-10. Elastisiteter. Side 180 i kompendiet. Og det er litt komplisert dette her, det synes jeg i hvert fall i. Så det aller beste da er å ta et eksempel. For da er vi mer konkret og håndfast. Belysningsprodusenten Glammox i Molde produserer lamper for blant annet lagerbygninger og industrihaller. Et år kostet en bestemt industrilampe. Da skriver jeg opp eksempel her. P0, og da skriver jeg opp det jeg trenger. 1350 kroner. Jeg skriver ikke opp rått og rødt nå, jeg skriver bare det jeg trenger. Det året så solgte de 3500 enheter av den type lamper. Året etter så satte Glammox-prisen opp til 1690 kroner. Men da solgte de litt mindre. For da solgte de bare 2300 lamper. Og da skal vi svare på spørsmålet. Hva er den relative endringen i etterspørsel? Hva er den relative endringen i pris? Og hva er forholdet mellom disse endringene? Og da skal vi avslutningsvis svare på spørsmålet. Den ligningen på 188. Hva er det et mål på? Tolk størrelsen i en økonomisk sammenheng. Det er det vi skal gjøre nå. Og det jeg har lyst til da, det er at dere skal få slippe å slå opp, men jeg skal gjøre det for dere. For vi har lært om prosentregning. Og det som prosentregning sier, det er det her. Så dere skal få slippe å slå opp der, for det kan jeg gjøre for dere, og da har vi det her nå. Oppgave A. Relativ endring i etterspørsel. Relativ endring etterspørsel. Ja, jeg vet ikke hvordan jeg skriver det. Jeg gjør det kanskje litt... Relativ endring etterspørsel, det er lik. Men da bare bruker vi den formelen som vi lærte opp i kapittel 1. Formelsen prosentendring. Og da er spørsmålet da, hva er det som skal stå hvor? Det er alltid vanskelig. Er det noen som husker hva B var for noe? Var det start eller sluttverdi? Bra. Og så tar jeg bare det er slutt, ja. Og sluttverdien her på etterspørsel var X1 minus og så er det startverdi X0. Og skal jeg dele på startverdi eller skal jeg dele på sluttverdi? Bra.
skal dele på start. Og siden det her i prosent, hva må jeg da gjøre? Bra. Gange, og gangetegnet kommer selvfølgelig på akkurat samme nivå, samme etasje som brøkstreken. 100%. Er likhetstegnet rett under. Først bokstaver, så tall. Ja, og det var spørsmål her faktisk, ser jeg nå, bare slik at vi gjør det samme som i kompendiet. Det ble ikke spurt om prosent. Det var bare spurt om en relativ etterspørsel. Og det står ingenting om prosent, gjør det vel, det kompendiet. Det var ikke det oppgaven spurte om. Nei, så da tar vi bort den, for det var ikke det oppgaven spurte om, man spurte bare om relativ etterspørsel, punktum. Det stod ikke i prosent, derfor tar vi bort den. Og det her blir minus 0,34. To strek foran og to strek bak, og så er det 1, 2, 3 mellomregninger. Altid likhet i matte. Hvorfor er det negativt her? Går det bli en nedgang i etterspørselen, ja? Vi skrur opp prisen, nedgang i etterspørselen. Og det stemmer med intuisjon, bruker vi ofte, i hvert fall så gjør det med min intuisjon da. Det stemmer med det vi forventer. Men ofte er det sånn at matematikken kan også gi oss ikke intuitive konklusjoner. Og sånn er det av og til. Men det er lurt å spørre spørsmålet, stemmer dette her med intuisjon? Og her gjør det det. B. Relativ. Endring i pris er lik, akkurat som før, P1 minus P0 delt på P0 er lik, så setter vi inn P1, var 190 nok, minus 1350 nok, delt på 1350 nok. Hvilke benevning har dette der tallet her? Nei, det er fortegnene. Men hvilke benevning har det? Er det kroner, er det øre, er det kilo, er det sekund, er det år? Eller er det ubenevnt? Ubenevnt, ja. Her da, hva slags benevning tror du dette har til syvende og sist? Hva er det jeg har gjort her? Jeg har faktorisert ut nok, fordi at vi har en nok der, og vi har en nok der. Men da setter jeg bare nokken utenfor, da.
uansett hva slags benavning det er her, så vil den kansellere. Så den relative endringen sammenlignet med startpunktet vil alltid være ubenevnt. Jo, og det vil være ubenevnt fordi at det kansellerer. Så om det har vært noe annet enn nok her, om det har vært tid, om det har vært dager, så mange dager her, minus så mange dager her, ja, putter dagene ut, faktoriserer, dager kansellerer mot dager, ingen benevning. Så en relativ endring har ingen benevning. Det vi ofte bruker å gjøre i matematikken, det er å kalle at endringer, for du ser også det, at denne setningen kunne alternativ skrive sånn som det her, var det også en alternativ måte å skrive akkurat samme tingen på, eller at det bare endring her, delt på grunnbeløp, eller startpunkt. Og en endring bruker vi ofte å kalle her, bruker vi å kalle bare for delta x. Det betyr bare at det her sier noe om endring av x når vi starter der og slutter der. Nei, slutter der og starter der. Da kaller vi det bare for endring. Det er bare for å gjøre en kort notasjon på ting. Og det samme her. Det her. Hva tror dere vi kaller det her? Delta. P, ja. Bra. Så hvis vi da gjør den siste oppgaven i dette her, og så ser vi det at vi skal finne noe forholdet mellom relativ endring i etterspørsel delt på, og vi skal finne forholdet relativ endring i pris. Ja, men relativ endring i etterspørsel, det er jo delta x på x0. Right? Så hvis vi kaller den, det er bare, jeg vet ikke, så stor brøk heller. Delta x på x0, og så hovedbrøkstrek. Og hva er det der for noe da? Delta p på p0. Det er forholdet. Det var det vi bedt om å gjøre en oppgave her, å finne forholdet mellom relativ etterspørsel og relativ pris. Dette her, det er brøk med 1, 2, 3 etasjer. Hvor mange er glad i sånne brøker opp med i hand? Det er noen som er det. Bra. Men hvis det var 5 stykker da, maks, som rekte opp handen nå, så tolker jeg som resterende ikke likte det. Så la oss prøve å gjøre det her litt mer humant for oss som ikke er så glad i brøker. Vi har lyst til å ta og se nå nivået det her kommer på. Det kommer akkurat her. Sånn. Gange den her med P0. Og hvis de ganger den med P0, hva må jeg nede, hva må jeg gjøre oppe da? Det er rett. Hva er poenget med det her da? Ja. Kan den gå bort? Slik at det vi da får, hvis de bare gjør sånn da. Ja, her kan vi ikke få gjort noe enda. Delta x delt på x0 ganger p0. Men her blir det bare delt på delta p. Enig? Det er lov å protestere på dette. Er dere enige så langt? Ok, nå skal vi prøve å få ned bort den karen der, da, ned i kjelleren der. Hvis de nå tar x0 her, og ganger der, hva må jeg gange med der da?
Og hva var vitsen med ta? Ja. Så hva står det igjen med? En hovedbrøkstrekk. Hva er det som overlever her da? Delta x-en har overlevet det. Ja. P0-en da. Ja. Og så går vi kjelleren. X0-en overlever den. Og delta p da. Ja. Det jeg nå gjør, jeg bare flytter seg to karene her plass, slik at jeg får delta x gange p0 delt på delta p gange x0. Eneste gjort nå, det er å bytte om seg to karene der. Og nå er dere enige i det her, at 7 gange 3 delt på 2 gange 5. Er dere enige at det er det samme som 7 halve gange 3 femtedeler? Er dere enige i det? For det bare jeg har gjort da, det er å ha tatt dem og dem. Altså jeg tar den og den. Og så skriver jeg at det her er bare lik delta x delt på delta p gange p0 delt på x0. Enig? Og nå kan jeg ta og sette inn tall her. Og la oss gjøre det. Skal vi ta det bare litt sånn kjapt og brutalt da. Hva er endringen i pris? 1690 minus 1350, hva er det? Jeg ønsker å ta frem kalkisen, for dette vil jeg at dere skal ha greie på kalkis. Jeg har det ikke i hodet. 1690 minus 1350. 340. 340. Så da sier vi at endringen i pris er 340. Hva er endringen i etterspørsel? Minus 1200. Minus 1200, ja. Det er endringen. Og så er prisen var P0 var 1350. Og X0 det var 3005. Satt vi inn det på kalkis og får 1,36. Stemmer det? Ok. Så det betyr, så la oss gjøre det her litt enkelt for oss selv. Nå skal vi gjøre et kjempetrikk som vi bare er nødt til å gå ett minutt over tida. For det vi gjør nå er helt avgjørende for å forstå det her. Jeg skal gi dere et kjempetrikk, og jeg ser at det ikke står på en god måte i kompendiet. Man skriver her ned, og på side 182, her er det så god plass. 182. Ser dere det? På 182, der er det så god plass, og skriv det her nede. For her er et kjempesteg, og jeg begriper ikke hvorfor jeg ikke har skrevet det i kompendiet. Man ser på det her.
relativ etterspørsel delt på relativ pris. Det forholdet der er minus 1,36. Hvis de nå tar og ganger med relativ pris på den siden, slik at den stykkes mot den, da kommer relativ pris på den siden. Altså, jeg får relativ etterspørsel er lik minus 1,36 ganger, nå må jeg viske litt, ganger relativ endring pris. Kjøper dere den? Kjøper dere den? Eneste det jeg har gjort å gange det uttrykket her. Er dere enige i dette der? For det jeg har sagt da, veldig sånn enkelt her, det er det at, vi kaller det bare pris da. Når jeg mener liksom hele det her, pris delt på etterspørsel, nei, det var omvendt. Det var etter delt på pris, eller ikke minus 1,36. Så har jeg ganger med pris på begge sider. Så ganger med pris her, og så ganger med pris her. Ja, går den mot den. Og da blir etter lik minus 1,36 ganger pris. Enig? Etter lik minus 1,36 ganger pris. Skriv det her på side 182 i kompendiet, for det her står ikke skrevet ned eksplisitt. Side 182 i kompendiet, skriv ned dette. Og da er det store spørsmålet som kommer. La oss si nå at vi endrer prisen med en enhet. For eksempel en krone da, kan det være. La oss si at vi øker prisen her nå med en krone på lampa mi. Hvilke, hvor mange lamper mer eller færre vil da etterspørselen bli? Minus 1,36, ja. Det er helt rett. Og da har vi forstått den økonomiske tolkningen av dette her. Hvis i dette tilfellet da øker prisen med en krone, altså en enhet, hvor mange enheter i etterspørselen vil den endre seg med, eller øke eller redusere seg med? Minus 1,36. Minus, det betyr at den reduserer seg. 1,36, det betyr at for hver krone i legg på prisen, så vil antall enheter som blir redusert, så vil det bli 1,34 enheter redusert i etterspørselen. Det er det. Priselastisiteten til Glamox er minus 1,36, og det sier noe om følsomheten for prisendring.